fantastisk. Det er stelt til stand, da. Ja. Ja, Arne Etnes, da du endelig nede på en trygge landjorda her på Røros. Hvordan var turen inn hit i dag? Nei, det var helt fantastisk. Det var jo sånt vær i Bodø når vi tok av. Og så var vi ned over vakre Helgelandskysten og inn i fjellet over Svartisen og kom etter hvert gjennom Nord-Trøndelag. Nord-Trøndelag, der bor det veldig lite folk. Har du, visste du det? Det kanskje den plassen i Norge der bor færrest folk, tror jeg. Du kan jo fly i nær sagt timesvis, og du ser bare tre. Og så av og til så dukker det opp i trivelig liten bygd. Og så kom jeg jo inn da i botten av Trondheimsfjorden, og der bor det folk. Steinkjær og Verdalen og Levanger, og så var vi kommet oppover her da, ved Selbu og Holtålen og inn i Hestdalen en tur, og så lander vi da i Norges mathovedstad Røros. Ja, du måtte innom Hestdalen en tur, da kan jeg tida til det, og ja, så du noe spennende inni der? Ja, så veldig mye spennende, men jeg kan ikke si at det så ikke noe som var uforklarlig. Nei. Men spennende var det. Fortell hvordan du har det nå, sånn godt inni den her lange ferden. Ja, nå er det bare fire dager igjen. Så nå har jeg det helt topp. Så vi skal jo fly her fra nå og krysse over i Fjellheimen og ned til Stavanger-trakten, og så rundt ved Kristiansand og tilbake. Så nå har jeg jo flyttet i 15 dager. Er det sånn opplegg som det her overalt i landet? Det er ikke så god mat alle plasser med landet. Men ikke noe man sagt om de andre, men... Nei, men jeg kjenner jo Mikael veldig godt, så jeg har gledet meg lenge til å komme hit da. Og det er jo, altså folk viser seg frem på forskjellige måter, og det som med det fine været vi har hatt, og det som har vært utrolig fint, det er at vi har hatt liksom fire timer dårlig vær på 14 dager. Og det er jo folk stiller opp for plassen sin, og synes jo det er kjekt du kommer til. Vi var i Mehamn for et par dager siden, ikke sant? Og når Hurtigruten gikk forbi, så var det tåke og drittvær, og ingen så Mehamn, så de var veldig spent på om været holdt. Og da står jo alle der, og så viser dere frem det de har, og her viser en frem det en har, så det blir veldig variert. Skal du stemme at du skal ha flytime nå? Nei, jeg skal egentlig ikke ha flytime, men jeg skal snakke med Tor Sandnes. Jeg har laget en reportasje om en som flyr, og så skal jeg snakke med han, Tor, flyinstruktør. Men jeg hadde selvsagt ikke hatt noe mot å ha en flytime. Jeg ble utfordret til å hoppe i fallskjerm, og det gikk veldig bra. Så jeg synes dette var godt.